Morning. Good morning. Hvordan ligger vi? Vi har gjort et par tester på bilene som er forledet. Vi skal prøve å legge på sånn at vi får et par tester som kommer, ja, tre tester. Hei, nå vi I full gang med den nye filmen vår om Thor Heyerdahls eventyrlige ekspedisjon Kon-Tiki. Vi har allerede filmet I Sverige og Norge, og nå vi I Bulgaria for å filme de scenene som foregår I New York. Alt skilt. Alt av interiører I butikker og sånne ting jo gjort tidsriktig. Så har vi fått inn, hvis du ser alt som rekvisitter og biler og julepynt og alt mulig sånt som skal tas tilbake til desember 1946. Det vi skyter I New York Thor som kommer til de forskjellige professorene for å selge inn tesen sin om at Kon-Tiki har tatt denne ferden fra Peru til Polynesia. You want your theory to be accepted? You want to be right? Then go ahead! Drift from Peru to Polynesia on a balsa with raft. Og så forstår han at han bare nødt til å gjøre det selv. Han nødt til å dra på denne flåtferden selv. Ja, ok. Thank you. English? Men det fint. Da har vi nødt til å legge inn den der på slutten, for den Nå holder vi på med Herman og Thor sin såkalte walk and talk-scene. Masse statister og masse biler, og det midt på natten. Det siste dagen her I Bulgaria, og neste uke så drar vi til Malta. Der skal vi være I 2 måneder. Og da skal vi ut på flåten. Og da begynner det.